så sier vi bare at E av sigma i annen er lik E av 1 over n, sum i lik 1 til n, y i minus y bar i annen. Sånn her. Da kan vi begynne å trikse og fikse da. Og den der, den er to sider med utregning. Fra derfra og ned til det. Så den hopper vi over. Så selve utregningen her er grisete. Og komplisert. Så den har ikke vi tatt med i faget. For det er ikke selve algebraen vi er ute etter her. Men vi er ute etter resultatet. Resultatet er sånn som det her, at vi får n minus 1 over n ganger sigma i annen. Så denne er ikke forventningsrett. Den er forventningsskjev. Hva var det vi kalte den her nå? Vi kalte den bare for syn. Så denne her har et navn. Den heter S-Y-N. Ja. Ok. Lik S-Y-N. Ja. Er ikke forventningsrett. Synes dere avviket er stort eller lite? Så hvis n er lik 10, da får vi 9 tideler da. Det er nesten lik 1, enig? Vi ønsker jo egentlig at denne skulle vært 1 da. For da har vi fått sigma i annen, og da har den vært forventningsrett, sant? Så det er akkurat det leddet her. Hvis jeg har n lik 1000 da, da er det 999 delt på 1000, ser dere det? Det blir nesten 1, altså. Og hvis de tar n lik uendelig nå, så får vi 1, da. Men den er altså ikke forventningsrett. Og det er et problem, fordi at da gjør vi en konsekvent feil når vi bruker den estimatoren der. Vi estimerer altså noe annet enn det vi ønsker å estimere. Så vi ønsker å skape en ny estimator som er forventningsrett, som baserer seg på den der. Så vi ønsker å justere den slik at vi får det til.